Jannicke. Hei sann. Du var med i Sandefjord? Ja. Hvordan gikk det der? Der ble det førsteplass. I debutantklasse? Ja. Og i overall. Du er ganske fornøyd med det? Ja, det var overall forventninger. Ja, det skjønner jeg. Ja. Hvor lenge har du gått på diett nå innenfor konkurransen? Jeg begynte 1. november. 1. januar? Nei, 1. november. 1. november, ja. Mm. Hvor mye har du gått ned da? Ja, 10 kilo. Det er såpass. Ja. Det var mye å ta i. Det var mye å ta av. Ja, ja. Mye verke. Og, ja. Har det vært hardt? Både og. Det går jo perioder. Men det har vært egentlig overkommelig greit. Ja. Jeg har ikke stått om på slutten. Hvordan var det nå uken mellom Sandefjord og frem til Oslo Grand Prix? Ja, den gikk fort. Den gikk fort? Ja. Samme opplegge uka her som den uka før Sandefjord. Er det ingen vits å forandre noe når det gikk så bra? Nei, jeg spiste en ekstra banan. Koste du deg noe etter Sandefjord-oppen da? Ja, vi var på restaurant, så jeg spiste pizza. Det var godt. Så jeg var ute og gikk cardio på søndagen. Det var det? Ja. Så jeg fikk gå av seg litt vann. Få masse lykke til i morgen. Tusen takk. Rashidi klar for scenen igjen. Yes, jeg er klar igjen, vet du. Formen ser bra ut. Ja, den er grei nok. Dieten har gått bra? Dieten har gått bra. Hvor lenge har du vært på diete? Nei, litt over 2 måneder. Du var i grei form allerede når du begynte? Ja. Prøvde å holde formen ut, og så slipper jeg å kjøre så jævlig mye cardio i slutten. Ja, nettopp. Blir det loader cap neste uke også, eller? Ja. Du kjører alt sammen nå. Nå kjører vi gjennom alt, og så blir det kanskje Sverige-GP også etter det. Ja, såpass, ja. Så vi får se hvordan det går her først i hvert fall. Men nå loaded blir det da. Trent bra siden NM i fjor? Ja. Jobber med noe spesielt, eller? Jeg jobber litt mer med brist overdel, og så litt skuldre. Og så nedre del rik, faktisk. Det blir spennende å se da. Det blir moro. Det er Borgen som har hjulpet deg nå på dieten, eller? Ja. Det funket jo forrige gang, så da... Ja, nettopp. Da er det bare å kjøre på igjen. Få masse lykke til. Tusen takk. Dennis Johansen. Ja. Vant nordisk i Athletic Fitness i fjor. Stemmer, ja. Og nå blir det mens fysikk. Ja, tenkte å prøve noe nytt. Hvorfor? Fordi at jeg kunne ikke gå lenger enn nordisk. Jeg vant nordisk, så... Jeg må prøve nye utfordringer, så det er mensfysikk nå, og så skal jeg prøve Classic til høsten, så vi ser hva som er best i hvert fall. Ja. Er det noe spesielt du har fokusert på nå siden i øst? Noen spesiell muskelgruppe eller noe, eller har du bare trent som vanlig? Vanlig, fått litt mer skuldre og kast, og så litt tjukkere rykk, så vi får se hvordan det går. Formen ser veldig bra ut i hvert fall. Ja, tusen takk. Masse lykke til. Takk.